Sommersesongen har vært fantastisk i dyreparken i år. Det har virkelig vært mye publikum, og det skyldes jo flere ting selvfølgelig. Vi har vært veldig heldige med vår nyhet. Dyrene i Hakkebakkskogen har vært en kjempesuksess. Det nesten 200 000 som har sett den. Men også har det jo vært en drømmesommer ganske mange steder, og det var rekordtall på overnatting i juli. Er det vært rekord også hos dere, eller? Ja, så vi håper jo alltid å sette rekord, og vi elsker å sette rekord, så vi ligger an til faktisk å kunne slå vår tidligere rekord fra 2012. Vi vet ikke, det kommer til å bli close race, men det håper vi selvfølgelig at vi skal klare. Men dere utvikler jo også hele tiden suksess som dere allerede har, som for eksempel Kaptein Sabeltann. Ja. Hvordan opplever dere på en måte at det kommer mange som kommer igjen på de suksessene deres? Ja, vi har stort gjenkjøp i dyreparken, det har vi, men vi må drive kontinuerlig fornyelse og videreutvikling av vårt produkt. Det driver fram nytt besøk, så for Sabeltann-forestilling så kjører vi jo ny forestilling annet hvert år. Det er klart det med på å gradvis eller fornye den historien hele tiden og bli enda mer spektakulær og enda mer profesjonell og enda mer gøy for publikum å oppleve om igjen da. Men dere er jo en suksessbedrift. Har det, når vi nå ser så gode tall da, som man gjør i Norge og har gjort nå i sommersesongen, er det på en måte noen tips og råd for hva andre skal gjøre for å få den samme suksessen som det dere har? Det som vi selvfølgelig må ta inn over oss, det er jo litt hvorfor har vi en veldig god sommer. Og det kan vi ha hatt god nyhet, men det er også omkringliggende ting som ikke vi har noen påvirkning til, som selvfølgelig betyr mye. Det er dyr å reise i utlandet. Det har vært veldig godt vær i Norge de to siste årene. Mange får lyst til å feriere i Norge. Så det er en del ting som ikke bare skyldes at vi presterer godt, men som også har med rammebetingelsene å gjøre. Og selvfølgelig når de klaffer, og vi i tillegg har gode prestasjoner, så vil vi få et godt resultat. Men hvis jeg skal gi noen oppsummering av hva som jeg synes vi kanskje, vår erfaring kan råde de andre, så vil jeg si at vær unik. Prester hver eneste dag. Sørg for at du hele tiden videreutvikler deg. Og jobb sammen med andre. Da blir du bedre.